Hvorfor gjør du det frivillig? Det jo gøy, jo. Dette den jævligste videoen jeg har gjort. Nå spyr han. Dette jo ikke noe gøy å leke med han. Han jo gal. Hei og velkommen til VG-lista sin YouTube-kanal. I dag har jeg med meg Adrian Selvold. Heisan, heisan. Velkommen, og vi skal spille Si det eller spis det. For helvete. Og jeg gruer meg ihjel. Og Adrian visste ikke hva han skulle gjøre før han kom i dag. Jeg bare kom opp her, og så sitter jeg. Det er først å se liksom en fish. Noe blue cheese, noe caviar, noe chili, noe cat food, hundegodteri, rått egg, sild, barnemat. Den som er minst ille er denne limen. Reglene er som følger. Vi får et ubehagelig spørsmål. Den andre skal stille den ene et spørsmål, og hvis vi ikke vil svare, så må vi spise. Er du klar? Du kan starte å stille meg et spørsmål, siden du er gjest. Ok. Jeg vil egentlig se deg spise kattemat, altså. Du velger den verste først. Kan vi starte med det verste? Ok, det her svarer jeg på uansett. Skriv en status på Facebook. Jeg gjør jobben som VG Harm gjorde for 3 år siden. Fremtiden ser lys ut for meg. Hashtag rådhusplassen 2022. Hashtag programleder. Jeg kan ikke gjøre det. Eller kattemat. Jeg kan ikke skrive det der. Det går ikke. Det er det liksom bare gaffle kattemater, for faen. Kjør i det litt, litt kraftfull. Da må jeg ha den bøtta, fordi jeg kommer til å spise den. Æsj, katte... Ja, men det er ikke faen. Du skal spise alt. Jeg skal ikke... Er du gal? Jeg kan ikke spise alt. Jeg skal spise en skje. Ja, en feit eller en fulle. Nei, en liten skje. Sånn. Æsj. Nei! Kom igjen, ta litt til da. Vær litt kul da. Det er jo flex, jo. Det er dritnæstig. Ta litt til. Det er ikke så farlig. Det skal svelles. Åh, fy fader. Men det er ikke farlig, liksom. Jo, jo, du kan dø, liksom. Ta litt til, da. Litt nei, jeg, nei, det holder! Det er jo en hel skje. Nesten. Kan jeg spytte det ut når jeg er ferdig? Nei. Må jeg svelge det? Du må svelge det. Nei! Jo! Du må svelge det. Du må det. Ok, hvis jeg tar... Oi, jeg har et triks. Hvis jeg bare skiller det ned... Nei, det er ikke helt... Det er lov! Vent da. Åh! Pinløs. Kan jeg ta den? Gaffel den, jeg kan ikke tygge det før du drikker vann. Kanskje bare boom, boom, boom. Skal smake. Åh, nå smakte jeg litt faktisk. Jeg tok litt på tunga. Tygg da. Åh, æsj! Åh, fy fader! Nå begynner jeg å gråte! Åh, fy faen! Åh! Nå er jeg helt jævlig. Nå begynner jeg å kaldsvette. Det er så klam igjen nå! Brine deg! Åh, ok! Ok. Ja, du, vær så god. Du får så... Hva gjorde du nå? Smakte du på det frivillig? Dette er jo ikke noe gøy å leke med han! Det var mens jo, det er biff! Gal. Det er biff jo! Kaviar da. En stor jævla skje med den. Hva stor jævla skje? Du tok to som smaker. Ja, men kaviar, kattemat, jeg vet ikke hva som er verst. Det er i hvert fall menneskemat da. Ok. Hvem vinner farmakjendis? Var det ikke noe ille? Jeg liker kaviar, jeg. Men helst svart, for det er mye bedre og dyrere, skjønner du? Det her, ja. Det er sånn fattig kaviar. Ok. Svart kaviar blir mye bedre. Ja, spør meg da. Hvitvin, litt svart kaviar. Det her er jo det dummeste jeg har vært med. Hvor valgte du deg til det her? Du spiser jo alt! Egge-greien. Og den skal svelles, hele greien skal svelles. Kan jeg ikke ta lime nå, da? Eggeplommen. Eggeplommen. Jeg trenger litt sånn frisk dette. Helt eggeplommen. Nei, jeg kan ikke. Nei. Jo, litt. Må... Hvor mye tjener du i jobben din i VG? Det kan jeg si det. Nei. Bedre kan man gjøre det. Er man dum hvis man gjør det? Det er ikke smart. Ja, greit da. Jeg har ikke gjort det selv. Nei. Jeg skal spille konsert og ha kaviar. Men det er jo ingen som merker det når du spiller konsert. Åh! Jeg har sånn sperre! Det går ikke! Jeg kan gjøre det for meg. Nei, ikke gjør det. Kødda du? Men jeg klarer ikke! Det går ikke! Det går ikke! Jeg fikk ned jolken, det var bare eggeviten som kom ut igjen. Hvorfor gjør du det frivillig? Det er jo gøy, jo! Det er jo ikke noe gøy! Det synes jeg er sad. Det er munch, men... Æsj, det er dritnæstig. Ok, hva skal jeg velge da? Nå må jeg spise den her.
Og da må du spise opp alt. Kødder du? Ja, men du syns jo ikke det er noe ille. Nei, men... Jeg syns det er dritekkelt. Jeg spiser så mye jeg orker. Jeg okay, men spis så mye du klarer av det. Ja. Hvis du ikke vil svare nå. Hvor mye har du på bankkontoen din akkurat nå? Akkurat nå så har jeg 13 øre på bankkontoen min. Nei, sparekonto. Å ja, det vet jeg ikke. Sikkert ingenting. Null? Ja. Åh, ok. Nei, vet du hva er det? Nå lyver du, tror jeg. Jeg bruker opp alle pengene mine hele tiden. Hæ? Men hvordan har du... Hvordan kan... Hva skal du... Hvordan... Fikse det. Manageren sitter og peker på han selv i bakgrunnen. Fikser seg alltid. Å, fy faen, det lukta i hvert fall, Kappa. Det var ekkelt. Det synes jeg var ekkelt. Nei. Jo. Jo, jeg sa det. Yeah. Ok, greit. Hvem i Farmen kjendisklassen synes du minst fortjener å vinne? Den jeg synes fortjener minst å vinne Farmen kjendis, tror jeg må være... Tjus. Åh, herregud, den er stygg. Nå blir det litt ukontrollert. Som ikke fortjener det. Ja. Jeg synes kanskje ikke... Nei, jeg har ikke lov å si om hva som skjedde der. Nei, men du trenger ikke å si, men hvem altså, av de som startet, da, synes du fortjener minst å vinne? Det her er... Ja! Reaksjon! Nei, jo, jo, jeg så det. Starten. Jo, nei, du syntes ikke det var så godt. Jo. Det var vanskelig å svelle. Bare. Det vokste skjedd nå. Jeg ser det. Hvem liker du best av Morten og Vegard? Det kan jeg ikke svare på. Jeg liker det like godt. Oh. Du må spise den biten av en slik stor som min. Nei. Jo, kom igjen. Jo, men jeg... Det du sa vi skulle spise likt. Og da spiser vi likt. Nå skal ikke du ta en sånn liten... Ekstremt streng. Det er hår på den. Det er, det er ikke hår. Hva er det da? Det er ikke hår. Æsj! Det er bein. Ja. Jeg deler du, nei, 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 nei. Jo, men jeg... Du sa vi spiser likt, og da spiser vi likt. Skjønner du? Kom igjen da. Slutt å være jeg hengig. Jeg hater det her. Jeg slutter om den. Ta hele. Nei, jeg klarer ikke å ta hele! Jo, okay. Jeg svelte den. Tygg da. Tygg da. Aha. Nei, tygg da. Tygg litt da. Åh, for faen! Nei! Hva er kaka som kan skuffe? Nei, Svelle, kom igjen. Du klarer litt til. Bare tygg det litt sånn. Åh, for faen! Ta litt vann. Hva er det jævlig? Mensch, det er det. Det er kjempeslå, altså. Åh. Jeg får noe for hodet, jeg vet ikke. Nei, jeg må smitte litt. Da. Jeg svelte deg. Aldri blitt knepet så hardt i skolen. Ferdig. Nå føler jeg å bli tøffere av denne videoen her. Fordi det er mye tvang som skjer her akkurat nå. Spyr du nå? Jeg håper jeg spyr ikke her, ja. Æsj, ta den. Jeg orker ikke å sitte ved siden av deg hvis du spyr. Hva tok du nå? Hundesnacks. Hvorfor det? Hvorfor gjør du det frivillig? Du er syk i huet. Kose meg med lime, jeg. Nå er vi ferdige. Nå gidder jeg ikke mer. Ha det. Takk for at du så på. Dette er den jævligste videoen jeg har gjort. Nå spyr han. Åh, nå kjenner jeg at jeg får en sur oppstøtt selv. Takk for deg. Dette var ikke gøy. Ha det. Takk for at du så på. Ha det. Åh, jeg får... Sure kjæringa. Nå gidder jeg ikke mer. Dra hjem. Stikk det hele til. Jeg er ferdig. Det var sykt gøy! Yeah, koste meg masse. Ja. Takk for at du kom. Det var gøy. Du var veldig dårlig i dette spillet. Det... Nei, du var egentlig dårlig. Ta litt dårlig, fordi... litt det var ikke noe gøy, for det var jo ikke noe du ikke ville spise. Du spiser jo frivillig. Han sitter og spiser hundegodteri og blåmuggost frivillig. Skjønner ikke. Noen ting. Ok, lykke til på Vegelse. Tusen takk. Farvel. Ha det. Ha det.